Tranquilo, eh? Velkommen til guttegarderoben. Mitt navn Estrøm. Jakob her. Hei, hei. Kelechi her. Jeg her. I dag så har vi med vinneren av Love Island 2020, dronningen av Alta. Velkommen, Nora Haugland. Tusen takk. Det veldig gøy å få lov til å være her i guttegarderoben med dere. Det skulle bare mangle oss. Veldig hyggelig at du ville komme inn i garderoben. Ryktene sier at dette første gang du har en podcast. Ja, faktisk. Dere hørte det her. Helt vegen der borte nå. Du hørte det her først. Og selg det inn. Der, ja. Hvordan går det, Nora? Du, det går veldig, veldig bra. Tross korona og allting, så føler jeg at det her egentlig har vært et veldig bra år så langt. Så bra. Hva er det du gjør om dagen da? Du studerer og sånn, gjør du ikke det? Ja, jeg studerer, så nå er det jo eksamenstid. Burde ikke egentlig vært her. Litt avbrekk, er lov. Ja, jeg tenker også det. Det er det, absolutt. Helt innenfor det, altså. Helt innenfor. Shout out to Spaces, by the way. Ja. Hvordan går det med deg, Jakob? Jo, det går fint. Jeg er her da. Ny uke, nye muligheter, og vi skinner i fravær av Ifjok, og i lys av, i lys av at Nora er her. Lyser opp litt mer, vet du. Ja, ikke jeg da. Ikke jeg. Hun er litt lysere enn det du er, vet du. Ja, så hun lyser opp enda mer. Det er cirka samme, egentlig. Det er ganske likt. Er det det? Ja, du drar deg selv helt ned på. Det er ikke første gangen. Nei, Erik her, altså. Det er jo greit. Hvordan går det med deg, Kelle? Du, tross alt omstendighetene, så går det greit. Ja. Jeg må si det. Hvilke omstendigheter, Kelle? Tenker du korona? Ja, det er det jeg tenker på. Okay. Så det går veldig bra, sånn sett. Vi sier det sånn, vi. Ja. Det er greit, det. Ja, men det er bra. Hvordan? Og du da, Isra? Nei, det går fint. Jeg har jo blitt et år eldre siden sist. Gi deg selv en applaus. Det er greit. Ja. Det var sånn, men. Ja, greit. Vi feirer jo deg ganske greit i helgen, da. Ja, det var en hyggelig feiring. Det var det? Det var det, absolutt. Startet med en løpeøkt. Fordi jeg våknet opp som, ja, på morgenen der. 35 år gammel, jeg kjenner den. Han våknet i panikk. Ja, panikk, der har du det. Så var det lunsj hos Runa, god venninne. God venninne av begge to her. Med familien hennes. Det var veldig hyggelig. Vi startet med å drikke rosé der da. Ja, det vet jeg. Jeg møtte deg. Du møtte meg, ja. Dere hentet meg, så dro vi hjem til meg etterpå. Og meg, deg, Kelle, Jakob og Ifjok. Ja. Spiste indisk og bare skravlet. Og god stemning. Ja, vi koste oss. Men jeg må ærlig innrømme at jeg kjenner på det å bli 35. I form av at du drakk på lørdagen, eller? Ja, begge deler. Oh, ok. Begge deler. Okay. Men det er mer det at liksom, om 5 år så er jeg 40. Ja. Det er sinnssykt å tenke. Andre her er nærmere enn deg også. Ja, så det er helt rolig. Du har bare 2 år igjen, du. 3, slapp av. Jeg har ikke opptatt 3 nå. Jeg er greit 3. Vi kan kalle det 2 da. Nei. 2,5 da. Gi meg det halve året. Sånn som du, Nora, du er 24. Ja. Du er jo ung og lovende. Men jeg synes det er så urettferdig, fordi gutta blir liksom på en måte bare litt kjekkere og kjekkere. Takk, det var hyggelig å høre. Ja, men det var veldig hyggelig å høre. Ja, men liksom, skål for det, folk. Veldig gledelig å høre, ja. Det skal akkurat til å si det. Første gang jeg har blitt dratt ned i søla for at jeg er eldre enn de andre. Ja, det var veldig snilt sagt. Men ja, selvfølgelig. Jeg føler det er mye mer stress for meg å bli eldre. Det har du nok rett i. Ja. Som kvinne tenker du på? Ja. Ja? Men hva er det du stresser over da, hvis jeg kan spørre? Man er jo på en måte vokst opp med det der, du skal ikke få rynka, du skal holde deg fit, du skal være sånn og sånn. Ja. Så det er jo utrolig mye press på å se ut som man er 20 for alltid. Mens for menn så er det liksom, altså jenter liker jo ofte eldre menn. Ja. Det er enkelte her også som liker eldre damer, sånn. Ja, det er jo veldig godt å høre da. Når den tiden kommer for meg, du snakker som om jeg er 50 år, liksom. Herlig, Jakob. Dere sitter og peker på meg, men jeg skjønner ikke helt hva. La oss kalle en spade for en spade. Ja, ærlig talt. La oss kalle en spade for en spade. Ja, for en spade for en spade. Så jeg tenker at alt er spade for meg. Ja, men ikke spader du. Det er mye spader her ute. Mye. Bare grave. Mye grave. Bare grave. Ja. Nei, men selvfølgelig, jeg er enig. Det er nok litt lettere for menn å bli eldre enn kvinner. Det tror jeg. Men jeg også føler at jeg er ikke i min prime enda. Jeg føler at jeg har noen år til før jeg liksom virkelig har nådd toppen. Ja, ikke sant? Fuck deg. Altså, jeg følte at jeg var i min prime når jeg var 22. Mener du det? Så tidlig? Ja, ja. Virkelig. Nei, slutt da. Du er 24, det er veldig godt. Du har mange gode år igjen. Ja, ja. Men jeg tenker kanskje det er noe fint med alle år. Eller liksom sånn,
man kan være i prime på forskjellige måter. Absolutt. Sånn, økonomisk sett var ikke jeg min prime når jeg var 22, liksom. Nei. Så, ja. Ja, for du sier at du det nå. Nei, nei, men liksom, det noe positivt med alle 10 år i livet, tenker jeg. Ser du det? Ja, det et veldig godt poeng, faktisk. Hvor du, kjenner du på det, da? Du blir 38 år, du. Jeg skal være helt ærlig, så det sånn, for min egen del, fordi jeg fremdeles blir spurt om legg når jeg kjøper vin på pool og sånne ting, så det sånn, det der tallet der, så lenge jeg føler fysisk da, at jeg på en måte til stede og med på en måte, og ikke ja, ligger i grøfta som en gamling. Klart, prolapsen hjelper ikke så ofte, men... Ja, du ikke så langt unna. I det store og det hele, så, i det store hele så føler jeg ikke så mye på den aldersbiten. Men det klart at du gjør det opp dine tanker og meninger om ting også, for at det, som du var inne på nå, at det ligger liksom en sånn press om ulike ting, da, ikke sant? Sånn, og hvordan kanskje du skal, hvor du skal være hen og alle disse tingene her. Men nei, så i det store hele så er jeg veldig fornøyd med alderen og i det hele tatt. Det at jeg oppe og går og lever og ja, livet har vært fartsfylt. Ja, det er da. Så jeg skal ikke klage. Greit å begynne diesel. For min det. Må du roe deg ned her. Fartskylt. Altså, vi startet han karen her. Wow! Dere aner ikke, da. Ikke sånn. Livet mitt har vært fylt med spenning, liksom. Det det som er. Jeg må også gi stor skjære til alle som sendte meldinger og ringte og FaceTime og alt. Så jeg satt veldig, veldig stor pris på det, altså. Det var koselig. Ja, det skulle mangle det. Man gjorde det beste ut av dagen, så jeg synes det var... Jeg vil ikke si at du hadde en dårlig feiring på bursdagen din under disse tider her, liksom. Nei, jeg koste meg. Ja. Definitivt. Det viktigste er at de man vil skal sende melding, ringe. Det er det som på en måte betyr noe, så må man jo bare akseptere at ting er som de er om dagen. Men du følte jeg satt pris på? Absolutt, ja. Det gjorde jeg. Men liksom, det som har vært greia er at de siste, hva er det nå da? 7 årene kanskje? Så har vi alltid feiret bursdagen din på Stratos. Nei, det har vært sånn 3-4 år på rad. Nei, det er ikke det. Det har vært lenge. Det er mange år. Hvis du sier at det er 7 år. Det må være det. Nei, det er ikke det. Det er ikke det, men vi har vært der ganske mange år, det har vi. Det har 2 år nå hvor det ikke har vært det da. Jeg merker det da. Ja, du savner det liksom? Ja, men jeg savner det. Ja, men det ble jo egentlig, det var egentlig siste året da. Den forrige gang, ja. Det skjønner jeg veldig godt. Det får holde. Ja, det, for de som var der, så skjønner vi hvorfor. Det verste er at hadde det vært åpent, så skal du ikke se bort ifra at det hadde vært der. Jeg hadde vært der på lørdag. Det som er at fjoråret, ja. Da skulle vi egentlig til utlandet. Ja, i regi av IFJOK. Stemmer det. Og så skjedde korona. Så det hadde ikke blitt noe i fjor, det hadde ikke blitt noe i år. Men sånn er det. Det er ikke noe, man får ikke gjort så mye med det, liksom. Det er... La oss bare nyte livet. Skål for det! Skål! Det er mye kjeser nå, så... Ja, vi må bare skåle og kose oss. Men Nora, hvordan var Love Island? Var det gøy å være med på det? Ja, absolutt. Du møter jo utrolig mange fine mennesker, og egentlig så er det bare en veldig stor... Det var veldig lærerikt. Det var en stor lærdom å være med. Jeg tenker jo... Nå, at jeg skulle kanskje vært litt mer klar psykisk. Okay. Fordi man får en skikkelig knekk der inne. Der inne eller etter? Ja, begge deler egentlig. Men hvordan mener du da, hva sikter du til da når du sier at du får den knekken? Hva spesifikt på en måte? Det er bare så utrolig mye press. Press på å liksom føle noe veldig fort for noen. Som kan ta lengre tid for andre, og du føler den tilværelsen man er på da, hvor alle liksom skal bli forelsket og alt sånt. Men følte du noe press fra produksjonen på en måte, om at dere liksom skulle finne kjærligheten da, hvis du kan si det på den måten? Ja, av produksjonen i begynnelsen så ble jeg veldig presset til å prøve å finne ut ting med en fyr jeg ikke følte noen ting for i det hele tatt. Nå kommer jeg frem, bak listene. Nei, men det er, jeg tror jeg har lov til å prate om det nå, fordi kontrakten har jo... Opphørt? Der. Dere hørte det her før. Exclusive! Men du var med fra starten, ikke sant? Ja, det var jeg. Så det var tøft, absolutt. Og jeg fløy jo faktisk rett fra Australia. Okay. Så jeg bodde ikke i Norge før etter Love Island. Så det var veldig rart for meg. Ikke husker jeg så godt hvordan jeg pratet norsk. Jeg... Var litt fjern, egentlig. Hvor mange år var du i Australien? 4 år. 4 år, ja. Så var det på en gang, ok. Men hva er det som gjorde at du tenkte at la meg bli på Love Island? Var det noen som meldte deg på, eller var det noe du tenkte at det her vil jeg teste?
det var egentlig søstra mi som var veldig sånn, meld deg på, gjør det, gjør noe gøy før du flyttet til Norge. Prøv å på en måte, liksom... Utnytte mulighetene der? Ja, eller ikke på en måte utnytte mulighetene, men ikke sant, jeg hadde bodd i Australia så på så lenge at jeg hadde ikke den kontakten med folk i Norge. Så jeg tenkte det å melde seg der, få venner for livet, og så flytte tilbake til Norge var en veldig fin transfer. Overgang, ja. Overgang, jeg glemte ordet. Nei, det er lov. Ja. Det er lov. Men har ble det godt vennskap med blant alle på en måte, som var med, hvis jeg kan si, av deltakerne? Er det sånn at dere fremdeles har kontakten og de tingene her, eller har det dabba litt av? Det var veldig sånn på Love Island da, så følte man jo at det her din familie. Ja. Det var liksom, det var din pack. Du tok vare på alle, og du brydde deg om alle, og hva noen for, så gikk det veldig utover deg selv. Ja. Så det var en veldig rar måte. Det var liksom som å ha en stor familie. Ja, for vi hadde jo en gjest her i fjor, i guttegarderoben, med Aranya var på besøk, og hun var jo med deg på Love Island. Mm. Og dere har jo blitt ganske gode veninner, har du ikke, etter Love Island? Ja, vi har veldig god kontakt. Kjære til Aranya. Kjære til Aranya, ja, hun er fantastisk. Hun er liksom, i dag så vil jeg si at hun er en av mine beste venner, og det er et utrolig bra vennskap som jeg fikk ut av Love Island da, som jeg er veldig, veldig takknemlig for. Hun er dritbra, dritkul, lett å prate med. Liksom, vi har det chill. Mm. Ja, dere fant tonen rett og slett. Ja. Men jeg husker jo også spurte henne om dette her, sånn der, følte du at det var vanskelig å koble av og på, med tanke på filming og sånne ting? Var det, måtte du være to personer, eller var du deg selv 24-7 når du var der borte? Altså, jeg klarer, jeg synes det er veldig ekkelt med folk som på en måte spille en persona når de er med. Altså, reality er populært fordi at folk elsker å se ekte mennesker. De liker å se hvordan folk er ekte. Så å skru av, altså, jeg var meg selv hele tiden. Det vet jeg jo ikke. Jeg merket jo ikke at noen drev å skrudde seg av og på. Nei. I det hele tatt. Jeg følte at alle egentlig var seg selv. Ja. Men ville du gjort noe annerledes når du ser på det ettertid, eller er du fornøyd med liksom hvordan på en måte din tid der var? Altså, jeg er veldig fornøyd. Det er alltid ting man kunne tenkt at, å, det der skal jeg gjort annerledes. Men det er veldig viktig å huske på at der inne, akkurat der og da, så var det sånn du følte det. Det var sånn det var da. Så det er veldig vanskelig å sitte og kritisere hvordan man oppførte seg nå, tenker jeg. Ja, absolutt. Og jeg er jo veldig fornøyd med hvordan jeg var, og jeg følte at jeg alltid var veldig sann mot meg selv, da, om hvem jeg er. Det gikk jo bra, da. Ja, det gikk veldig bra. Du vant jo selvfølgelig ikke bra. Ikke bare vant, men du fant jo kjærligheten og har forlovet, så vi må gratulere med det. Ja. Det var ikke verst, ass. Godt jobba. Kall en spade for en spade. En spade for en spade her, ja. Ja. Kjære til Johannes. Ja, kjære til Johannes. Mammen. Ikke din damen du kjører med. Ikke dine. Men dere, er dere det eneste på en måte parre som har holdt ut fra den gang, eller er det andre som har holdt sammen fremdeles? Men det vet du, Jakob. Du har sett Love Island. Nei, jeg har sett. Jeg har sett to... Du fortalte meg at du binget den serien. Jeg binget ikke. Åh, her kommer det frem. Love Island var bakgrunnen. Hva innrømmer du, Jakob? Det var slappet. La meg snakke, så kanskje vi kommer frem til det. Fy faen, dere bare kaster det på meg som sånne gribber, vet du. Som vanlig. Det var på i bakgrunnen, som bakgrunnsstøy. Ja, it's a pandemic! It's a pandemic, ja. Så jeg fikk med meg hvem folk var, og måtte sånn, hvem som noenlunde var sammen og disse tingene. Men jeg skal være ærlig, så er det sånn, det er ikke mange jeg husker fra den. Jeg husker han... Nate ja, for han har også vært med på det dansegreiene. Så det er greit nok. Nora er som vant, og Johannes, greit. Aranya selvfølgelig. Aranya som var her, ok. Men utover det, så er det ikke sånn jeg kommer på hva folk heter eller hvem som var med. Det skal jeg innrømme. Det er ikke som Naked Attraction. Der har jeg ikke noe skikt, men Paradise, der har jeg litt bedre call. No disrespect mot Love Island, men... Har du fått mye sånn tilbud om andre reality shows i etterkant av der? Jeg har jo vært på castings. Det var veldig mye rett etter Love Island. Okay. Men jeg kjente jo at jeg hadde kanskje en liten knekk som gjorde at jeg bare følte at jeg ikke var klar for å være på TV igjen. Nei. Jeg tror ikke folk forstår hvor slitsomt det faktisk er. Det er hyggelig å høre, ikke hyggelig, men det er kult å høre at du sier det, fordi det er ikke ofte du hører at disse gjerne... Nei, du er ærlig om det, det er bra. Altså,
folk sier det da, at det var tøft å være der inne liksom. Ja, det Ja, men det må det ha vært. Det for det første så konseptet egentlig veldig absurd. Du blir jo satt sammen, og så skal man si her, du må velge en av de her, og så blir du forelsket. Mm. Det litt sånn der, jeg hadde ikke klart det. Føles det litt som, sånn, for meg så virker det nesten litt sånn der blind date minus, altså det klart, du vet jo hvem folk er når du først har fått hilspørre, men før du kommer dit så vet du ikke hvem de andre deltakerne er, eller gjør du det? Nei, jeg visste ikke hvem noen var. Nei. Og hvor lang tid går det på en måte fra dere starter, hvis jeg kan si det sånn, til at man skal begynne å date de her ulike, eller gå på sånne, fordi man går på dates, stemmer ikke det? Så jeg bare spør, sånn, for jeg bare lurer på hendelsesforløpet, da. Hvor lenge er dere der, ikke sant? Fra du reiste da, til du kom hjem igjen? Jeg var der i, det ble vel over 9 uker. Wow, det var så lenge, ja. Det var jævlig lenge. Oh shit. Det faktisk en stund, altså. Det lenge. Mm. Og det var i Mexico, var det? Nei, Argentina? Argentina, ja. Argentina. Det er de reisende folk får her, altså. Wow. Mexico og Argentina, det er god stemning. Hvis du tenker av oss tre, hvilken reality-program burde vi vært med på? Ta meg først. Du har blitt casting-ansvarlig, okay. Ja. Ikke si noe Paradise, eller... Ikke fortell deg hva du skal si, da. Nei, greit, kjør. Men du virker som en fyr som er flink til å lage mat, er det? Nei. Ikke? Helt grei. Du er ikke helt grei. Jeg har ikke laget til deg. Det har du. Det har jeg ikke. Jo. Nei. Jo. Når har jeg laget mat til deg? Du lagde laks med noe greier. Nei, du er syk, altså. Gjorde du det? Har jeg det? Ja. Var det greit? Ja, det var bra. Ok, greit. Så, men hva altså, kam kulinaris, liksom? Ja, hadde ikke det vært bra? Jo, det hadde vært noe, faktisk. Jeg skal tenke på det. Mm. Der, jeg skal til som man bare kan. Hei, jeg er her. Du vet, hva skal man si? Det er mange som banker på dørene her. Der, ja. Takk. Ting skjer bak kulissene. Der, takk. Hva med han der, da? Kelle? Jeg tenker 71 grader nord. Ikke sant? Det er det jeg har sagt hele tiden. Jeg har sagt det hele tiden. Hadde ikke vært på ryggen min, men den ryggen, jeg hadde klart meg. Men den ryggen er Erik der. Erik fra Valdres hadde jeg glemt deg til det. Nei, du hadde satt deg ned og begynt å grine og sagt, jeg må hjem. Jeg hadde klart meg. Første dag. Jeg hadde klart meg. Med den ryggen? Jeg hadde klart meg. Nei. Jeg hadde klart meg. Du hadde slitt av skompis. Nei, jeg hadde gått fint. Jeg bare trener opp, jeg skal dit. Hør da, det har vært ganger du ikke har vært med på innspilling på grunn av ryggen. Foran alle, ikke sant? Nei, men bro, kom igjen. Prolapsen er... Han kastet deg rett under bussen. Nei, men den er der. Skjønner du hva jeg mener? Du vet, verdien min faller nå, ikke sant? Det er ikke det jeg trenger nå. Nei, du er sterk nå. Ok. Du er sterk nå. Men den lua, det er... Hva med han her da? Jakob? Farmen. Takk. Tvert. Takk. Det er du enig. Det er midt i blinken. Midt i blinken. Tenker du at han burde vært med der? Han der? Jakob? Ja. Med ryggen der? Farmen, kompis? Du kan se på at han har en sånn grønn sånn cargo pants med kni på siden, ikke sant? Slutt da. Han og Lotepuss er bestevenner. Åh, Lote, jeg digger Lote. Ser du? Jeg digger Lote. Jeg tenker Jakob, charterfeber. Nei. Nei. De hoftene der, ja, på stranden nede i Marbella. Har blitt jakta, Angele. Ja? Frekke jævel. Jakob har store hofter, skjønner du. Folk dør for de hoftene der, altså. Hips don't lie. Med Shakira. Mye kjærløs hjerne. Veldig mye kjærløs hjerne, det er greit. Nei, men kanskje vi skal være med på reality en lang gang. Hvis folk vil melde oss på, så melde oss på. Ja, jeg hører rykter om at det er noen som har meldt meg på. Folk vil at Estron skal være med på farmen. Ja. Alle sammen sender søknader om Estron på farmen. Faen, altså, det hadde vært helt rått. 10 søknader til farmen Estron. Ja, vi får se. Storboen Estron. Ja. Men, det har vært veldig spennende. Du er på Love Island, dere vinner. Du og Johannes. 300 000. Splitter den halvveis der. Mm. Og så henter vi det sammen igjen. Livet er herlig. Dere går jo sammen der, 300 000. Da har dere da vært sammen i et år, cirka? Nå, ja. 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 Og så ble det jo... Han fridde jo nå for noen uker siden. Mm. Gratulerer så mye. Gratulerer. Jeg er helt sjukt. Takk til deg, someone's fiancé. Ikke sant? Tenkte jeg. Hvor er ringen da? Hvor er ringen? Det er det. Og vet du hva? Jeg har ikke ringen, fordi den er på justering. Hvis en av oss hadde sagt det her nå, så hadde det blitt dårlig stemning. Hvis jeg hadde sagt at... Den er på justering, ringen er på justering. Ja, men vi kan ikke si det. Vi kan ikke si det. Nei, men den er faktisk det. Det var hans bestemor sin ring. Og mye større fingre enn meg. Så ja. Den måtte justeres. Ja, ikke sant. Men hva gjorde han? Hvordan frydde han? Det var dagen etter bursdagen min. Vi drakk jo ganske mye på bursdagen min. Jeg var veldig full. Fin form. Jeg var veldig full. Og så minte han jo meg på det da, klokka 4 på natta, at vi må jo opp klokka 8 i morgen tidlig, fordi at vi har jo noen ting vi skal. Og jeg var bare sånn, nå skal vi færre hoppe i strikk. Hvorfor vil han
at vi skulle hoppe i strikk. Han vet jo det skikkelig høydeskrekk. For han hadde drevet og kødde med meg at vi skulle hoppe i strikk. Så jeg begynte å grine. Og sa at jeg vil virkelig ikke hoppe i strikk. Du var ikke mye høyder enn deg. Høyder enn. Men så vekte han meg jo tidlig på morgenen. Jeg var jo litt grumpy. Jeg ser den da. Klokka 8 om morgenen. Ja. Bakfull. Ja, og trodde vi skulle hoppe i strikk. Ja. Så jeg husker ikke så veldig mye. Nei, men... Ærligheten også. Nei, men vi dro i hvert fall til toppen av Grefsen, som er hans favorittsted i Oslo. Det har på en måte blitt vårt spot da. Og så satte han seg jo ned på knær, og så spurte han om jeg ville gifte meg med han. Og jeg begynte jo å grine, jeg var jo så emotional. Det tror jeg. Så det var veldig fint, det var det. Jeg ble veldig overrasket, og det synes jeg er superbra, for det hadde vært litt dumt om han liksom gått rundt og forventet det, eller trodde han skulle gjøre det. Så, ja, du hadde ikke noe anelse om at det lå ikke i kortene på noen som helst måte, på en måte. Sånn. Du lukta ikke lunta der. Nei, altså jeg hadde ikke tenkt det nå. Nei. Men vi har jo absolutt, liksom jeg er jo fridd til han flere ganger. Så han vil gifte med meg, sånn typ hver dag. Og så har han sagt nei? Nei, han bare ikke svart, han har bare flirt av meg. Så da har ligget i kortene? Ja, det er ikke sånn at vi har snakket seriøst om det. Men fint var det. Ja. Og jeg tenker sånn, det har liksom, vi har ikke vært sammen så lenge, men der igjen, vi har gått gjennom korona, så jeg sikkert ser han like mye som vanlige par ser hverandre i løpet av 3 år. Vi har jo vært med hverandre 24-7. Dere flyttet, bor jo sammen da. Ja, vi flyttet inn sammen rett etter Love Island. Ja. For det var jo korona. Så da blir man liksom litt tvunget på hverandre. Og så har allting gått veldig fint. Og vi har jo blitt kjent med hverandre på nytt på en måte. Absolutt. Det er den ultimate testen da, korona. Virkelig. Hvis man kommer gjennom det liksom som et par, så tror jeg nok man kommer ganske sterkt. Altså, jeg tror det forholdet blir veldig, veldig sterkt etter det. Ja. Man har fått noen tester der. Absolutt. Så det er jo, uansett om det er et år, jeg tenker at med Love Island oppholdet og da korona, så har dere på en måte fått en litt sånn, ting har vært litt annerledes, dere har vært veldig, veldig tett på hverandre. Ja, det har vært veldig annerledes. Vi har jo på en måte ikke opplevd å ha en normal hverdag sammen, enda. Men det er ganske absurd egentlig. Ja, det er sjukt. Så når du tenker etter det på en måte, det er ganske, ganske rart, for at, som du sier at du går jo fra et lukket miljø på en måte, for det er det der når du er på Love Island. Og så da til korona, som igjen da blir egentlig samme lukket miljø igjen. Ja, ikke sant? Så det er klart, nå så har du ikke mulighet til å kanskje gå og gjøre så mye ting som man har lyst til å gjøre, og som par da spesielt da, når man bor sammen nå. Så jeg tenker at første året veldig ofte kan få folk være en sånn reality check på om det her faktisk går, eller om det ikke går da. Sånn strengt tatt, for det er veldig mange som tenker at ja, men vi har vært sammen, ja dere har vært sammen, men dere har ikke bodd sammen. Og så snart de flytter sammen, så er det sånn, nei det funker ikke. Ja, den der flyttedelen er mye å si. Det er en test. Ja, for jeg føler at du kjenner ikke en person før du faktisk har bodd med personen. For det er to helt forskjellige ting. Å møtes og så på en måte gå hvert i sitt, hvis du sier det på den måten, kontra det å måtte ha, forholde seg til hverandre hele tiden, og spesielt under korona, når du ikke har mulighet til å kanskje stikke litt. Grann. Ja, men bare sånn, om det så er å få gått og trent, eller liksom bare gjort ulike ting. Ja, 100%. Jeg er helt enig. Det er jo helt naturlig at man gjør ting hver for seg. Ja. Så det er jo ikke, man har jo ikke muligheten til å gjøre det på samme måte. Så det kjenner man jo på. Ja, jeg synes nok at... hvertfall jeg kommer til å kjenne på en sånn enorm separasjonsangst når ting går til normalt. Fordi man er så vant til å være med hverandre hele tiden. Ja, det ser jeg. Men hvordan, ja, sorry. Nei, fortsett. Hvordan er det dere på en måte, hva gjør dere liksom for å liksom gjøre ting hyggeligere da? Fordi det er korona. Er det sånn at dere liksom lager middager og ser på serier og sånne ting? Eller er det... Vi har jo gjort... mye forskjellig. Vi trener jo også. Vi har vært trent. Vi hadde en periode hvor vi trente hele tiden. og så har vi begge... Jeg er jo ganske spirituell. Så han har jo på en måte begynt å bli interessert i å meditere og sånne ting. Og så har vi begynt å spille spill sammen. TV-spill? Skippo.
Nei, ikke TV-spill, kompis. Nei, nei. Vi er på brettspill. Er det brettspill? Ja. Oh, ja. Jeg trodde du også mente det var TV-spill. Wow, dere to. Jeg tenkte det. PlayStation der, eller? Nei. Skje på, gutta! Jeg tenkte det var TV-spill. Jeg trodde det var sånn FIFA-type greier. Nei, det er helt borti lappa. Jeg tenkte Call of Duty, liksom. Jeg var der, da. Men det var ikke brettspill, da. Ja, bare for å gjøre noe annet enn å kun sitte og se på serier. Man blir jo litt loka av det. Hvilke serier du ser på om dagen, da? For å ikke se på serier, så kan du skippe, og nå skal du hoppe over til serier, ikke sant? Nei, men det hun har sett serier. Ok. Du har sett litt serier. Ja, nå har jeg akkurat blitt ferdig med Snabb og Cash. Yeah. Hva synes du om den? Det er vel en diskusjon her. Synes den er bra eller dårlig, først og fremst? Nei, ikke om den er bra eller dårlig. Jo, det er vel det første spørsmålet. Ok, greit. Er den bra eller dårlig? Jeg synes absolutt at den er bra. Gi en klapp her nå! Den er bra, så får du klapp. Det er et menn i det her. Ja, det er det. Ja, får høre noen ord. Lista er lav da, hvis det er bra, så får man klapp. Men greit. Nei, men altså, det er et bra tema. Og det er en fin story. Men man merker jo at, altså, det er jo ikke de beste skuespillerne alltid, på en måte. Er det lov å si? Det er fullstendig. Du kan si akkurat det du vil her. Riktig. Jeg mener at det er Issat. Det er en norsk komedie i... Som ble laget. Det er en komedie. Det er en komedie, 100%. Du er vild, mann. Helt vild her nå. Fortell ordentlig nå, da. Ikke si at det er en komedie. Greit. For meg er det en komedie, men det er en sånn action, det er litt sånn gangstergreier i Norge, i Oslo. Google er problem. Og den ble laget for sånn, kanskje 17-18 år siden. Jeg synes vi hadde den filmen hjemme. Dere har den sikkert på DVD. Ja, på DVD. Ja, vild film. Men veldig mange dårlige skuespillere. Mens jeg mener i Snabba Cash, så er det bra skuespillere. Oi. I hvert fall en, da. Han Salim, i hvert fall. Han synes jeg er dritbra. Serien i seg selv, helt ok. Jeg har sett det der så mange ganger, og det er ikke så spennende, synes jeg, da. Men det er underholdende. Enkel greie. Mm. Men igjen, vinneren av Love Island har talt. Du sa den var bra, så vi la det ligge der. Fortsett! Greit. Hva annet har du sett på? Nå har jeg begynt å se Billions. Jeg har jo aldri sett Billions. Billions er bra. Jeg har ikke sett, altså. Okay. Anbefales. Ja, den er dødsbra. Mange sesonger er det? 5 er det, tror jeg. Det er såpass, ja. Mer? 6? 7? Det er kanskje de er der oppe nå. Hvor langt har du kommet, Nora? Nå er jeg på sesong 2. Men okay. De episoderne er veldig lang, så det tar litt tid. Og det er sånn timesepisoder? Ja, sånn 40-45 minutter. Ok. Det er noe. Men jeg liker den serien veldig godt, fordi når jeg ser på den, så får jeg veldig stor motivasjon til å sette meg ned og jobbe. Ja. Så jeg ser en episode og sier sånn, fuck this shit. Entreprenøren bare, ja! La oss gå! Du burde se Snowfall hvis ikke du har sett det. Ja, ok. Ta oss på HBO. Jævlig bra serie. Apropos entreprenører, liksom. Jeg kan sende det. Den er jævlig bra. Apropos entreprenører, ja. Ja, faktisk. Det er jo folk som på en måte drar det så langt og begynner å sammenligne det med The Wire, men... Da tenker jeg, folkens, da må du slappe av. Fordi vi er ikke der. Stopp en halv. Men Snowfall er dritbra. Jeg liker det veldig godt. Franklin Saint, han er jo din landsmann. Dere er gode om dagen. Ja, kanskje ikke Franklin Saint, men... Nei, men karakteren da. Eller skuespilleren da. Ja. Det er jo, hva han heter den? Idris? Damson Idris. Vi tar han også, det går fint, ja. Ja, han er jo tross alt deres da. Er han i grann? Det er han deres. Fra England. Ja. Yes. Som alle andre dyktige skuespillere. Ja. Så ja. Men ok, så dere, nå spiller dere brettspill. Det er det som er greia om dagen. Ja, det er en del av greia om dagen. Clubhouse er du ferdig med? Altså... Det er dabba. Jeg holdt på å deaktivere kontoen min i dag. På Clubhouse? Ja. Du kan bare gjøre det. Nei, bare tull. Bare tull, tenkte jeg. Vi har ikke vært der på en måned. Nei, tror du... Ikke jeg heller. Gaten er sanne der, eller? Nei, jeg bryr meg ikke. For det er helt ærlig. Jeg synes den appen er... Det ble tullete. Det ble sånn jodel audio. Ja. Jeg synes det ble for mye giftige greier, ass. Ja, jeg følte at jeg ga meg litt når det ble litt sånn... Sånn som du sa da. Litt sånn sladre kanal. Ja. Folk kom dit og snakket piss om andre, og det er på en måte ikke helt den viben jeg har lyst til å være på. Jeg ser det. Men jeg synes det var veldig bra før det. Ja, det var jo en kul periode, husker jeg. Januar, februar. Da var det morsomt. Vi hadde jo noen rom sammen. Og... Jeg var så aktiv da, ass. Ja, da var jeg veldig aktiv. Hvis det var varm da? Ja, da var jeg veldig aktiv. Jeg koste meg der da, og så bare merket jeg. Jeg husker det var en kveld der det var sånn, det var bare sånne tunge rom. Man snakket bare om seriøse ting, og folk ville jo kvele hverandre. Så tenkte jeg sånn, hva er det her? La meg gjøre noe annet i stedet. Så har jeg nesten ikke vært der siden.
Så det veldig lenge siden jeg har vært her. Du har ikke følt noe savn, eller? Nei, nei? Ikke det hele tatt. Det bare ærlig spørsmål. Da. Det var en liten sånn greie. Det var som et nytt utested. Der har du. Det var en fin sammenligning. Fin sammenligning der. Skjønner du hva jeg mener? Ja? Det var det med dagens rom. Amen. Som et nytt utested. Spade. Rett og slett. La meg bare hente her. Men jeg tenker jeg lurer på, jeg tenker på, hvis Nora kan spole litt tilbake her, fordi før vi går til, før Love Island, så har vi vært 4 år i Australia. Ja. Og det er for meg i hvert fall litt interessant, for jeg tenker at en, hvorfor dro du til Australia? Og to, hva gjorde du i Australia? Må jeg scrolle litt tilbake i hjernen min? Timeline. Timeline. Jeg flyttet til Australia rett etter videregående. Ok. Så jeg flyttet til Oslo når jeg var 18 for å gå ett år, altså siste år på videregående. Ja. Og så flyttet jeg til Australia. Flyttet du alene til Oslo? Nei, det var noen ting jeg og eksen min fant ut at vi skulle gjøre. Ok. Det var, jeg tror at jeg hadde et veldig stort behov for å bare komme meg vekk, egentlig. Fra alt da? Ja, det også. Herregud. Herregud, sånn verdens verste sted på en måte. Nei, da, men, det er lite, tror jeg jeg mener. Det er veldig lite. Ja, det er lite, og det var veldig press da. For jeg tror når du bor på en liten by, så må du passe inn. Og hvis ikke du passer inn der, så passer du ikke inn noen steder. Så det følte jeg veldig mye på da. At ja. det var på en måte en gjeng. Ok, ja. Og jeg gikk ikke helt overens med dem på en måte. Mange av dem er kjempeflotte, og jeg har kontakt med dem i dag. Men det er bare viktig å ikke... At hvis man kjenner at her hører ikke jeg helt hjemme, så bare finn et annet sted, tenker jeg. Ja, det er så riktig. Man må jo utforske ting. Jo, men det, fortsatt det å tørre å ta sjansen, da. Hvis du sier det er imponerende. Det er jo det, altså sånn, for siste året videregående og sånne ting, og flytte på en måte til ganske langt vekk hjemmefra, hvis du sier det på den måten. Mm. Det er jo ganske stort, ikke sant? Og jeg nevner at du flyttet da med kjæresten din, eller? Den gang da? Eksen blir det. Ja, eller eksen, ja. Derfor jeg sa kjæresten den gang da. Altså. Ja, jeg flyttet jo først alene. Ok, bare spør. Slapp av du. Fortsett. Men det var absolutt bra, og jeg tror bare det å... det var liksom utfordrende, fordi i Alta så har folk sin måte å være på, og du har din egen... liksom man har sin egen humor, man har sin egen jargong. Og så kommer man til et helt nytt sted og bare kjenner det at her må jeg liksom finne mitt sted igjen på nytt. Ja. For så, men jeg var veldig sånn, jeg bare, nei, vet du hva, jeg skal bare være meg selv. Så jeg valgte jo da å ikke være for eksempel i den kule gjengen. Ja. Jeg hadde ikke lyst til å være populær. Meldte meg egentlig helt ut, dro ikke på fest, ingenting sånn her. Feiret ikke russetiden min. Bare egentlig jobbet med skole, fikk gode karakterer for første gang. Ja. og så jobbet jeg mye ved siden av skolen da, og da sparte jeg opp peng, flyttet til Australia. Brukte opp pengene etter 2 måneder. Men, og så holdt du til 4 år? Ja, altså jeg har jo på en måte... Jeg har det er derfor du dro til Love Island, mann. 300 000. Hentet inn. Cash! Nei, altså det gikk veldig bra i Australia etter de 4 årene. Jeg gikk jo gjennom det der å bo på en madrass på gulvet hos en kompis. Men også bo i superfint penthouse, liksom. Så det var en prøvelse. Jeg fikk sånn der get rich or die trying feeling, altså når du sa det med madrassen. Du liksom ja, jeg gjorde det i 3 måneder, det var helt jævlig. Ja. Jo, men fortsatt, jeg synes det er modig på en måte å gjøre så store hopp da, hvis du sier det sånn. Fra først Alta til Oslo, og så fra Oslo til Australia. Altså det er ikke akkurat sånn, ja, jeg drar til Sverige, ikke sant, og så prøver meg i Stockholm da, altså, hvis du stemmer. Og så er det fortsatt ikke så langt hjemmefra, så det går liksom an å tenke at, det her går dårlig. Men Australia, da føler jeg liksom at, litt som du sier da, at enten så klarer du deg på en måte, eller så er det sånn, nei, jeg drar hjem igjen, pakker baggen og liksom kommer tilbake. Ja, men det blir jo litt sånn, tenker jeg. Så, og derfor så lurer jeg på, hvorfor da drar du til Australia, og hva er det som på en måte tiltrekker deg, hvis jeg kan si det sånn, i Australia? Jeg tenkte sånn, hvor er det jeg kan komme meg lengst mulig vekk? Du skal bare bort, du. Du skal bare bort, du. Ja. Men samtidig at det på en måte er et vestlig samfunn. Ja. Fordi at der snakket de engelsk, så jeg klarte å prate med folk. Jeg måtte ikke lære meg et nytt språk. Samtidig så var jeg så jævla langt vekk.
at det føltes, det en litt rar følelse egentlig, fordi du får jo, du mister jo all kontakt med folk. Ja. Det så stor tidsforskjell, og... Hvor i Australia var du? Brisbane. Er det var det mye, jeg spør alle som har vært i Australia. Det er ikke mye edderkopper, det er ikke så mye slanger. Det er det på. Du ser bare sånne bush-videoer og tror det er hele Australia. Ting, altså, jeg så en video av en edderkopp som fanget en ful. Ja. Edderkopp som fanget en ful. Og så dro den opp etter veggen. Der, ja. Fanget en ful. Det er nok. Der, ja. Det er nok. Der, ja. Var det Bear Grylls? Ja, jeg skulle ikke si det. Det var et helt standard australsk kjøkken, det var det det var. Standard, ja. Det var en episode av Home and Away. Men når du drar da til Australia, er det sånn at du tenker, her skal jeg studere, har du en plan? Hva er planen da? Hva er tanken når du drar? Jeg hadde ikke så mye tanker annet enn at jeg er veldig sånn som tar det som det kommer. Ja. Og så møtte jeg noen folk da, som drev med cryptocurrency og blockchain. De startet et selskap hvor de drev med det, så begynte jeg å jobbe med dem. Og så fant jeg ut at jeg ville gjøre eiendomsmegling, så da begynte jeg å jobbe som eiendomsmeglerassistent, tok kurs i det. Og så startet jeg også mitt eget firma. Gikk så som så, egentlig. Innen hva, hvis jeg kan spørre? Det var innen interiør. Ok, ja. Mm. Du har gjort veldig mye på kort tid. Du er 24 år, liksom. Ja, jeg har gjort så mye rart. Så nå er jeg bare sånn, nå må jeg faen meg finne ut hva jeg gjør. Men du er ikke redd for å prøve, da. Du skal ha for det. Altså, det er veldig mange som snakker om å gjøre veldig mye ting, men som ikke tør nødvendigvis å ta det steget, da. Ikke sant? Bare det å dra fra Alta til Oslo kan være alene, på en måte, kan være veldig vanskelig, da. Ikke sant? Og ikke minst å dra fra Oslo til Australia, som er enda lenger vekk igjen. Så du skal ha for at du, den selvstendigheten, da, hvis du sier det sånn, den skal du ha for at du tør. Det er en god egenskap da, ja. Å tørre å gjøre ting du tenker du har lyst til å teste. Det er veldig mange som ikke klarer det. Jeg har ikke tenkt på det sånn, men det er veldig hyggelig at dere sier. Jo, men det er mange... Det kommer året, kjøp. Det kommer året. Det kommer året. Det er visdom. For det er eldre, ja. Ja, ja. Gamle gutter på hjørnet. Eller hva? Ja. Nei, men jeg tenker at det jeg merker da, er vel at ting kommer vel til å bli litt annerledes enn det var for tidligere generasjoner. At man kanskje da gjør flere ting til man da blir en pensjonist. Kontra det der å liksom gå på skole og så finne én ting du skal gjøre resten av livet. Mm. Der føler jeg det har blitt ganske mye, som for eksempel det du nevner nå da. At du har gjort såpass mange ting på så kort tid da. Er jo sikkert det det kommer til å være fremover. Og folk er så nysgjerrige på å gjøre forskjellige ting. Jeg tror nok at det alltid kommer til å være noen som har veldig lyst til å gå den tradisjonelle veien. Det sikre på en måte. Ja, og så er det noen som er veldig sikre på hva de vil bli. Altså sånn som Johannes, han var typ 9 år når han sa at han ville bli advokat. Ok. Og jeg er så jævla sjalu. Liksom tenk det å bare vite hva du vil gjøre. Jo, for han er det nå, han hvert øyeblikk. Ja, hvert øyeblikk, ja. Han er ferdig om 1 år. Nice. Det var deilig nice. Å bare være ferdig etter så lang tid. Bare sånn, yes ass, det er merit. Ja. Det er god følelse. Er dere jævlig gamle? Han er 29. Altså, hva vi har fylt. Helt? Han er 29. Ok, ja. Så han er et par år eldre da. Men det er jo ikke noe problem. Så, men det er nice. Det er nice å se at man fortsatt klarer å på en måte holde det ved livet. Og, altså, at ting, selv om, for ofte så kan jeg tenke at en 24-åring og kanskje en som er 29 kanskje har litt ulike... veier de vil gå i livet, eller ha litt andre mål da, i livet. Men du virker i hvert fall som en veldig voksen person, da, hvis jeg kan si det på den måten. Og derfor så tenker jeg at det her ikke er noe problem da, i mitt hode. Ja, for det er litt sånn 24, og så forlover seg som 24-åring nå. Det er ikke ofte man hører. Nei. Nei, det er akkurat det. Men jeg hadde aldri sett det for meg. Jeg er superglad for at det har skjedd. Men jeg var alltid sånn her, å, jeg skal ikke forlove meg eller gifte meg før jeg er 30. Mhm. Og jeg tror også det er liksom, jeg er jo skilte foreldre, jeg kommer fra en skilsmissefamilie liksom. Så har jeg vært veldig på det der at man skal ikke gifte seg så tidlig. Ja. Fordi at jeg så hvordan det gikk liksom. Ja. Og jeg tror det også gjør noe med deg, men samtidig så er det som er veldig fint med det å komme fra en skilsmissefamilie da, er jo det at man blir veldig bevisst på hva som ikke fungerer. Ja. Så jeg vet liksom, ok, mamma og pappa funker ikke på grunn av kommunikasjon. Vi må være jævlig flinke på kommunikasjon. Mm. Og det tror jeg er en styrke, på en måte. Ja, bare det å kunne se på det på den måten, tror jeg er veldig,
veldig, synes jeg veldig voksent I hvert fall, for jeg tror det veldig mange som kanskje ikke nødvendigvis klarer å se de ting der, men mer at du kanskje velger et parti da, og så blir det sånn at nei, mamma en drittsekk, eller pappa en drittsekk, og så blir det liksom sånn, det oss mot den andre parten. Jeg føler ofte at det kan være litt sånn, nå skal ikke jeg si noe sikkert, nå kommer ikke jeg fra et skilsmisse hjem på den måten, men at de venner mine og sånne ting som jeg har... Men du har langt forhold da, altså sånn... Jo, men hvis du ser det i det store og det hele, så tenker jeg sånn, fordi de fleste på en måte venner mine som har skilt foreldre og sånne ting, og der det veldig mye sånn, nei, fuck mamma eller fuck pappa, ikke sant? Og så det sånn, du kun med den ene parten, og det liksom sånn, enten så du mamma eller kjære pappa, det ikke noe begge deler, det eksisterer veldig sjelden da. Så det jeg synes det takk. Jo, nei, men... nei, men jeg skjønner hva du mener, ja. Og det veldig, veldig sant. Ja. Og jeg var også sånn rett etter skilsmissen. Kjell skilt, skjønner jeg, derfor han driver og ser på meg på noen måten der. Ja. Men jeg var også sånn rett etter skilsmissen til mamma og pappa, at det var liksom, enten så hater jeg mamma, eller så hater jeg pappa. Og det var alltid en sin feil. Man hadde veldig lyst til å skylle på en. Og så blir man eldre, og så skjønner man det at shit, mamma var 20 år når hun ble gravid. Hvordan var jeg som 20-åring? Selvfølgelig forandrer man seg I løpet av de årene. Selvfølgelig kan det hende at man da skilles. Ja. Det jo, men jeg føler at det som den store forskjellen med vår generasjon og foreldrene sin generasjon, jo nettopp det at det var så vanlig å få barn så tidlig. Og det var ingen som snakket om at «Åh, man må elske seg selv, du må bli kjent med deg selv». Det var ikke en greie. Det var liksom sånn, når du «Ja, nå skal du gifte deg, og nå skal du få barn». Det mange du kjenner fra Alta som har fått barn og gifta seg tidlig? For jeg føler ofte at jo mindre sted man kommer fra, så det ofte... Skal du dra den? Nei, men ikke på den måten, men mer at det jeg føler at det veldig mye vanligere da, hvis jeg sier på hei, da så klapp til deg selv. For meg selv, ikke sant? Sånn gir du, kompis, slapp av han. Du dro alle over en kam. Nei, jeg drakk alle over en kam. Det var sånn, altså. Så det dere to. Hør da, jeg drakk med en kam, jeg drakk med en børste for det første. Der, ja. For det andre, så føler jeg ofte at, det jeg har sett erfaringsmessig, så det jo sånn at folk som kommer fra mindre plasser, ofte kanskje får barn tidligere, og på en måte har det her etablerte hjemme og disse tingene her, lenge før kanskje folk som kommer fra Storby da, I anførselstegn. Så spør jeg bare, medfører det riktighet, eller gjør det ikke da? Det litt vanskelig å si, for jeg tror at mange som bor I Storby, som blir gravid eller gifte seg, flytter ut av byen. Ja. Så det liksom kanskje derfor man tenker det. Ja. Men, ja. Jeg hadde ikke noen venn. Nei, men du jo inne på noe. Det jo noe med at... Hvis flertallet gjør det da på et lite sted, så blir jo presset blir mye større. Ja. Du merker jo det mye større da. Eller det blir jo... Sånn, kanskje det med alternativene da, mindre. Ja, det det jeg mener. Ja. Så hvis mange gjør det på et sted der det veldig få folk, så blir nok du lettere påvirket. For du tenker at, ok, alle gjør det her. Det kanskje sånn det skal være her. Mens, nå snakker vi basert på at vi fra Oslo, da, alle tre, og snakker på vegne av Nora her. Nei, vi snakker ikke på vegne av Nora, bare generelt småsteder, hvis du sier det sånn. Jeg snakker egentlig I forhold til samtaler jeg har hatt med folk som fra nord. Jo, ikke nødvendigvis Alta, men ikke sant, om det har vært Tromsø for eksempel, da, så sier de at der det veldig mange som slår seg til ro, og så får du den der... Tidlig. Ja, og så får du den der, ja, men hva med deg? At du blir på en måte nesten en, sånn der, en raring da. Ja, for at du ikke har lagt den veien. Typ. Og da det ofte at de faktisk flytter ut av den byen da. Ja. Fordi de tenker at det her det blir for tett da. Du føler deg nesten kvært, ikke sant? Tenk deg hvis du skal hele tiden få den der, ja, når skal du få barna? Du kan jo se det sånn, litt sånn som vi kødder litt med Eserom og sånn mobberne litt innmellom her, altså. Men sannheten det at hvis du kommer fra mindre plass, og alle rundt deg da har barn, og du sitter der alene, hvis du 30 da, så tenker du, hei, jeg single, jeg har ikke noen unger, alle andre har på en måte en, to unger, og familie, og på en måte hele den pakka her. Så ja, da kanskje du tenker naturligvis at, hei, jeg må røre litt på meg, ikke sant? Ja, ikke sant? Hvorfor har jeg ikke som alle andre? Der, ja. Ja, for det, jeg tenker at det da man på en måte har, hvis du får barn og forhold, da man liksom... Da man hel, da. Da man runda livet. Nei, det også synes jeg litt feil. For at jeg tror det helt feil. Det helt feil, ja. Det absolutt. Det var ironisk. Jo, jeg skjønner jo den. At du tror at jeg ikke forstod. Men det jo sånn folk legger det opp. Jo, det det jeg mener. Det kan være irriterende. Ikke sant? At folk blir sånn, hvis du velger å være alene, ja.
så blir det for veldig mange så blir det ensomhet. Ja. Ikke sant? Hvis ikke du har barn, så er det litt sånn, hva galt med deg, liksom? Riktig. Som om du har en svulst i trynet, som jeg mener. Det var sånn veldig på spissen. Ja, men det er litt sånn der, kompis, jeg har valg, det er et valg jeg har tatt selv, liksom, ja. Ikke sant? Om det skjer, så skjer det, ja. Men jeg er ikke der du er akkurat nå. Nei, det er sant nok. Du fikk det jo ganske sent, du også. Barn? Ja, ja. Sånn sett, det er greit nok. 34? 35? Ja. Jakob, det er hopp! Det er Esra og minne. Det er ikke sent, men det er på en måte den alderen jeg er i nå. Ikke sant? Mm. Så jeg kan jo høre de tingene, mens for Jakob så var det jo for 5-6 år siden så hadde jo ikke han barn, på en måte. Så det er jo... Jeg tror det bare handler om at man må kunne se folk og tenke at ok, han gjør det nå, mens jeg gjør det når jeg føler for det. Jo, men, at man ikke hele tiden skal tenke at det skal være en sånn der, ja, men hvorfor har ikke du gjort det? At det skal gjelde alle, liksom. Men det er kanskje litt lettere å bare, hva skal jeg si, bli en del av mengden når du bor et en plass hvor det er flere innbyggere. Altså, hvis du bor et lite sted, og du er den eneste, så er det sånn, ja, men... Ja, da hadde jeg flyttet. Ja, ikke sant? Det er akkurat det. Absolutt. Det er det jeg mener. Så i Oslo, hvis vi sier det på en måte, fordi det er litt flere folk, så er det litt lettere å kanskje bare gli under radaren, ikke sant? Mens i Alta, så kanskje, fordi ting er litt tettere innpå det, så blir det litt sånn der, ah, jeg kommer Esra som ikke har barn, ja. Vi kan jo høre med en fra Alta. Der. Hva tenker du, Nora, om det her? Altså, nå har jeg jo to søstre da, som er ganske mye eldre enn meg. Hun ene er 31, og andre er 30. Ingen av dem er forlovet eller gift, men min eldste søster fikk barn i forfjor. Ja. Ja. Sånn at... Jeg tenker jo også at det er jo litt hva man prioriterer selv. For noen så har man jo veldig lyst til å ha en god karriere og alt det der før man får barn. Sånn. Noen tenker jo at det er ikke så viktig. Jeg tenker jo absolutt at jeg vil ha mye penger før jeg får barn. Så, det er en ærlig sak. Ja, så det er jo liksom det da. Ja, prioriteringen vil alltid være ulike. Ja. Ikke sant? Så. Men jeg tror det er litt sånn, det er veldig mye fokus på at man skal gjøre en ting ferdig før man gjør en annen ting. Sant. Det tror jeg henger igjen hos oss. Jeg tror ikke det henger igjen så mye i de som er litt yngre. Altså. Jeg vet ikke, altså, fordi de skal gjøre ganske mye. Da. Jo. La oss spørre en som er litt yngre. Da. Jo, men jeg skal bare si... Snakker på vegne av folk. Jeg skal bare bli ferdig med resonemanget. Ok, takk. Jeg mener bare at når man da snakker om de tingene, og at unge folk da, for eksempel, de vil gjøre veldig mye enn det kanskje vi gjorde. De har jo mange flere muligheter enn det vi hadde. Vi var litt mer sånn, ok, kanskje det er 2-3 ting. Mens de føler jeg er sånn, det er et hav av muligheter. Ting er mer tilgjengelig for ja, de i dag. Og det er ikke nødvendigvis så lett. Nei, det ser jeg. Du blir nesten sånn, du blir nesten sliten hvis du har veldig mange muligheter, ikke sant? Så jeg vet ikke om det er om det bare er positivt. Hva tenker du, Nora? Det er litt morsomt at du sa det, fordi jeg var hos en, hva heter det, medium, eller sånn spirituell dame. Og så sa hun det at hun ser liksom at jeg er veldig stresset. Fordi hun sa liksom, forestill deg at du har alle pengene i hele verden. Og så går du inn i en butikk hvor de har alt du kan ønske deg. Men du får kun kjøpe én ting. Og så sa hun, sånn er det litt for deg da. At du føler at du kan gjøre så mye, men du vet ikke hva du vil. Nei. Og det kjenner, altså det har jeg kjent på hele livet. Så nå har du gjort en del også. Ja. Du har fått det ganske mye. Ja. Jeg har utelukket noen ting. Ja, jeg vil ikke være innholdsmegler. Ja. Men jeg tror også at det er jo veldig mye vanskeligere for folk i dag også. Og det å få jobb, det å finne, ikke sant? Hva man vil drømme, tenker ja. Du? Ja. Det er jo kanskje flere... synlige muligheter, både på nett og alt sånt, altså Instagram, eller man vil bli TikTok-famous, liksom. Yeah. Men så er det sånn, hvor vanskelig er det? Det er ganske, ja. Vi kommer til sosiale medier snart her, men en ting jeg skulle si her, fordi sånn jeg forstod det, jeg måtte google det her før du skulle komme og sånn da, stod du hadde hatt en modellkarriere. Ja, jeg jobbet som modell i Australia. Ja. Hvordan vil du si... Det var på en måte. Altså, for jeg snakket litt om press og sånt fra tidligere. Da. Hvordan var det i den bransjen der, hvis jeg kan spørre om det? Jakob har lyst til å gå inn i modellbransjen. Nei.
Jakob, du hadde gjort det bra med de hoftene, altså. Herregud! Jeg får brei over hoften. Brekk nakker, altså. Til at jeg kan være modell. La oss holde oss i tema nå. Hæ? Rolig. Første rad der. Wow. Rolig. Catwalk. Rolig. Rolig nå. Nei, men jeg jobber ikke som catwalk, eller sånn runway-modell. Jeg alt for lav. Er du det? Jeg jo, ja, ja. Hva gjør du? Jeg bruker ikke å si at det 1,70, men vi kan jo. Vi jobber rundt der, rundt det tallet. Ja, ok. Ja, hva er som er idealen? Hva står det på passet? 1,70, men jeg ba om å skrive 1,70. Der, wow. sånn. Men hva er idealhøyden på en måte? Fra, hvor starter det fra på en måte? Gjerne, de er gjerne 1,75 og ja. Opp ja. Til 1,85 liksom. Så jeg følte meg jo bitte liten med dem. Men jeg jobber som fotomodell, så da egentlig var det mye for sminkemerker ja. Og hudprodukter, sånne type ting. Var det noe du fikk kunne leve av, eller var det mer en sånn, det var gjorde en, det ved siden av? Altså, jeg kunne jo levd av det, men ikke er det min standard. Nei, men alt er relativt. Nei, men, ja, det var veldig gøy, men jeg fikk jo en spiseforstyrrelse. Okay. Det var utrolig mye press. Det var liksom å måle midja di og alt det der. Før shoots og sånne ting, eller? Ja, den var veldig sånn, du må gå ned. Og du fikk også en meal prep, eller sånn. Ja. Hva du kan spise og sånn. Så jeg begynte jo, jeg fikk jo sånn, hvis jeg spiste mye da, så... Følte du liksom, nå har jeg overspist og må på en måte justere, eller ut og trene litt, eller liksom... Nei, jeg spydde det opp. Ja, ok, ja, men... Jeg prøvde å si det på en snill måte, men ja. Nei, men altså, det er jeg jo langt forbi i dag, og det er egentlig bare veldig trist å tenke på. Jeg egentlig i det hele tatt snakke om. Men det var tøft, absolutt. Ja. Men var det mange du følte som var i den samme situasjonen som deg? På den tiden så var jeg veldig usikker. Ja. Så jeg føler på en måte at mine... Men så var det jo ikke sant, mine venner var bare... slank og høy, og kunne spise hva de ville, og ja. Så... Uten at det påvirket dem på en måte? Ja. Ja. Okay. Ikke at det påvirker meg så mye, men liksom i forhold til dem da. Ja. Men du var vel kanskje litt yngre også enn det du i dag? Og, ja. Ikke sant? Ja. Ja. Hallo? Jeg bare vet om hun fortsatt gjør modeller. Altså, jeg spør for at jeg vet ikke om du fremdeles gjør det. Ikke sant? Det er derfor jeg sier at... Gjør du, driver du med fremdeles, eller nei? Nei, altså, noen ganger er jeg jo på shoots, ja. Men jeg jobber ikke som modell. Nei. Kunne jo vært. Det var et kompliment fra han. Ok. Ja. Han bare bakte i snær. Men apropos sosiale medier, du har jo noen sånne reels som funker jævlig bra om dagen. Du hadde jo en reels som du la ut som hadde liksom over 3 millioner visninger og sånn her for noen uker siden. Ja, det er sykt. Apropos TikTok-stjerner, eller? Ja, det er jo liksom, ja, Reels er jo... Nei, det er ikke lagt ifra. Ja, det er litt samme greia. Det er litt samme greia. Men det er det jo. Er det litt sånn ubehagelig at det er så mange mennesker som ser det? Jeg synes det var veldig ubehagelig når folk begynte å kommentere på andre språk. Ja. For da blir jeg sånn, hva er det du sier? Ja, ja. Google Translate. Ja. Det synes jeg er ubehagelig, og så fikk jeg veldig mye følgere fra andre deler av verden, noe som er veldig koselig, men da blir det også sånn, hvor skal du ikke følge meg? Jeg skriver jo alt på norsk, så da blir jeg litt stresset av hele den situasjonen. Ja. Og så får man mange rare meldinger. Jeg hører med gamet. Jeg fikk en melding før jeg kom inn her, og det stod sånn, do you clean your butt? In water after you have... Der, ja! Altså, der, ja! Jeg var sånn, hva er det med folk? It's a pandemic! Folk lurer på ting, da. Folk har skjønt av korona, vet du hva? Jeg skyter, jeg. Korona hadde ødelagt mest. Man bare tar sjansen her nå. Hei, hva som klatrer jeg selv? Ingenting å ta på der nå. Her, dere jenter får mye dritt, ass, fra karer. Det er så mye random greier dere får, ass. Mm. Det er så mye rart. Det er sånn der, kan jeg kjøpe trusa di og sokkene dine og... Jeg har begynt å vurdere på å bare si ja. Det er mange som vurderer, tror jeg, ass. Greit. Hvis noen hadde spurt meg, så... Jeg startet en OnlyFans nå om ikke så lenge. Der, ja. Hvis vi selger... Det blir mye dansing der.
Jeg gleder meg, Jakob. Du bare gleder seg. Hæ? Du bare gleder seg. Du må bare filme liksom fra magen og ned. Ja. Og så står du liksom bare... Bare riste på hoftene, rett og slett. Kjører Borlicious videoen din. Borlicious, Shakira, det blir bare god stemning der. Det blir heftig. Ja, ja. Charles Shake og sånt, ja. Det skal jeg love deg også. Wow. Men, for de som betaler litt ekstra, så får de ja. Egne, herlig, egne bilder. Ingen fare. Ingen fare. Jeg har dere alle. Skal vi ta noen spørsmål? Oi! Du vil bare hoppe rett i spørsmål. Sjallupetter. Sjallupetter. Hvor er Lysis borte her? Herlig, Jakob. Wow! Ok, greit. Spørsmålet deg her. Vil du ha vunnet drømmebilen eller drømmeferien? Bilen er din for alltid. Ferien er kun en uke. Tenker vi starte med deg, Kelle? Jeg tar bilen. Du tar bilen? Ja. Det er ingen som har sagt hva slags bil det er, da. Drømmebilen, jo. Ja. Ja, da, hva er drømmebilen, da? Hvis, altså, drømmebilen, da, altså, hvis jeg kan få hvilken som helst bil. Hva du vil. Husk at du må betale forsikring og drivstoff og alt sånt fra denne bilen selv, da. Ja, ingen som sponsorer deg med det. Ja, men da selger jeg den eventuelt hvis jeg ikke har råd til. Der. Du skal beholde den. Kompis, nei, jeg kan selge den. Ingen kan bare råd. Du må beholde den. Ja, nei, hvorfor må jeg beholde den? Det er det som er spørsmålet. Spørsmålet. Slutt å være vrang, da. Slutt å være vanskelig, da. Skulle ikke dratt på ferie? Du skulle solgt ferien, da, eller? Det er jo meningsløst, da. Jeg skal ha en G-Wagon Mercedes. Ok. Ja, så du velger bil? Ja. Ja. Hva med deg, Nora? Jeg kan kjøre lenger enn en uke. Det kan du. Jeg tror egentlig jeg hadde tatt bil. Du hadde tatt bil? Ja, så kan man heller bare kjøre på en fin bilferie, liksom. Der, ja. Ser du? Hæ? Løsningsorientert. Hva er drømmebilen? Hva er drømmebilen? Veldig bra. Jeg står mellom to. Jeg har veldig lyst på en Rolls-Royce. Der, ja. Men jeg har veldig lyst på en vintage Mustang. Ja. 1960. Jeg synes de er så fin. Detaljert. Så... Du vet hva vi har, i hvert fall. Det er ingen tvil om. Muscle car, og så en som er litt sånn finere. Dere vet en som Vin Diesel har. Ja, jeg skjønner hva du mener. Ingen tar helt rolig. Tenk som et spørsmål er bare om den hadde funket bra i Norge, da. Den Mustangen? Tror du, ja, ikke sant? Jo. Men kan bare, drifte, bare på sommeralvåret. Kan drifte, da. Kan drifte greit. Der, ja. Drifte. Men hva var det? Drømmeferie, ikke sant? Drømmeferie. Jeg må si drømmeferie. Det står ikke hvor lenge. Det står en uke. En uke? Det har jeg også tenkt. Ja, det hadde vært beste uka i mitt liv. Så jeg hadde tatt en uke, ja. Hvordan? Om det hadde blitt noe Bahamas eller noe sånt. Maldivene, kanskje. Ja. Ja, det er noen hissige steder der, altså. Ja, ja. Men en uke, da. Fantastisk uke, da. Siste dagen tenker du, helvete, skulle du ta den bilen, altså. Kelle ut av hovedproblemet her. Han skal til Maldivene eller Bali eller et eller annet sånt. Ja. Reisen i seg selv. Ta to dager. God bare point. Der har du mistet. Ikke bare det. Han skal være på Maldivene alene. Ja. Nei, det sa jeg aldri. Det står ikke noe om at du skal ha noen partner. Nei, det står ikke at du må være alene. Det er drømmeferie. Jeg velger ferien. Det er akkurat sånn som jeg ikke kan selge bilen etterpå. Det blir samme opplegg. Nei, slutt. Jeg setter jo opp drømmeferien min selv. Ja, for deg selv. Nei, jeg er ikke alene. Nei, slutt da. La han ha med seg noen av det. Hvorfor skal vi gi han slingring? Jo, la han på det. Det er ikke noen slingringsevann. Bare for at du ikke får solgt bilen din. Legg den ut på Finn, kompis. Nabobil, sånn der en nabobover. Hva låner den din? Kom og lån bilen min. Hva med deg, Jakob? Jeg har lyst til å si bilen, men samtidig så tenker jeg... Ferien er kanskje litt undervurdert. Altså, jeg tror kanskje jeg hadde hoppet på ferien, altså, faktisk. Ja, men er det for at det kun er korona? Ja, det kan faktisk. Det er kanskje inne på noe nå. Ja. Det kan godt være at det er derfor jeg blir motivert til å dra på ferie. Fordi jeg er sugen på å komme meg vekk, bare et eller annet sted. Men akkurat nå skal jeg dra til Gøteborg, liksom, så er jeg fornøyd. Göteborg for meg er Saint-Tropez, altså. La meg røre på meg, liksom. That's it. Men, jeg savner det der, altså. Jeg tror kanskje det er litt av greia, men... Ferien, absolutt. Jeg tror ferien. Og det er en kar jeg hadde dratt og besøkt. En kar faktisk jeg hadde dratt og besøkt. Lil Duval. Rett til Bahamas der. Rett til Bahamas der, altså. En uke med han karen der, det hadde vært... Bare dere to? Ja, bare det hadde kost meg. Bare oss to, det hadde kost meg. Så ustabil som han karen der er, ja. Hadde glidt rett inn der. Ja, nei, men det er herlig, da. Ja, hva sa du? Nei, du sanger, eller var det... Jo, sanger, da. Sanger? Min låt denne uka her er Myra Granberg med Tils mitt hjerte går under. Hva er det her? Det er svensk. Svensk dritbra låt. Er det fra Samba Cash? Nei, det er ikke noe Samba Cash. Ta deg sammen, da. Ta deg sammen. Låta mi i dag, jeg. Den er fra Isat.
Haram. Shy med I got my mama. Greit. Shine? Shy. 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 Ok. Wow. Min Hør DJ nå. Bare hør på DJ nå. Han klarer ikke å uttale selv. Han klarer ikke å uttale navnet. Ok, det her Sego. Det sier Sego. King Monada og MFR Souls med No Ties. Amapiano Remix. Skjønner du? Det DJ-en din han der. Begge dere to har sittet og bampa til den låta her hele helgen nå. Ja. Så jeg prøver vi satt i gang her nå og spiller. Hørte det også på den. Det en bra låt. Ja. Det en bra låt. Fra spillista til Estrøm, ikke? Sinnssykt navn. Ja, det er en annen historie. Shit, hva med deg, Nora? Fra denne uka, liksom? Nei, nei, nei. Det er en sang du anbefaler som du vil at folk skal høre på. Eller som du har hørt på mye det siste. Samme. Ok, jeg drev å google musikk som gir deg bra vibe. Ok, ok. Så da begynte jeg å høre på Londrell. Ja. Så Londrell Gratitude synes jeg var veldig fin. Nice. Nice, nice. God låt, ja, altså. Nora, veldig, veldig hyggelig at du ble med. Det var veldig, veldig hyggelig å være med. Så kult. Hva skal du nå fremover? Sorry. Nå skal jeg bestå eksamen. Ja, det. Jobbe. Reise forhåpentligvis. Og hvor er første feriemål? Hellas. Ja. Noe spesielt sted Hellas? Santorini. Santorini. Der, ja. Der, ja. Ditt ved, altså. Gnid inn. Nei, men Hellas har jo forhåpentligvis, de skal åpne til sommeren. Ja. Blir det noe heavy 17. mai-høring, eller? Nei, jeg skal ha en liten sammenkomst på taket hos oss. Alright. Mm. Så hyggelig. Veldig ordentlig. Nei, men igjen. Dere? 17. mai? Jeg tror muligens en frokost på en bakgård, en venninne. Mm. Men ja, ikke noen sånne store planer egentlig. Chill det da. Chill. Man skal grille 17. mai. Det er sikkert du visst. Om det regner eller hva du gjør, så skal det grilles på 17. mai. På balkongen, eller? Nei. Det skulle ikke. Det var en gressplen et eller annet sted. Ja, helst i en hage. Engangsgrill? Nei, ikke en engangsgrill. Jeg vil også si god påske til irriterende. Det koste deg greit takk, i går. Takk skal du ha. Takk. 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 Det var hyggelig. Hyggelig eller egentlig alle som er ortodox. Ja. Er det som hadde Kristus et eller annet. Det stemmer det. Det stemmer det. Ja, men folkens, takk for i dag. Selv takk. Tusen takk. Vær så god. Vi høres neste onsdag. Det gjør vi. Folkens, ta og abonner på alt av guttegarderoben ute i universet der. Abonner på YouTube. Og så, som sagt, vi høres neste onsdag. Arrivederci. Ciao. Sayonara. Hva sier dere alt da? Ha det. Savadikap.